Ikke snakke mumien. Ja, men tar den opp, eller? Ja. Mikael, er den populær? Teknisk mann vår, Mikael. Jeg er på en jernskade, det står her, mann. Ja, der er mutta Adam. What you doing today? Today we're filming a lovely video. Men hva vil du si til, hva vil du si til de som kanskje ikke hører da? Kanskje du skal si hva du sier da? Nei, bare fortsett. Ja, bare fortsett. Jeg heter Mikael. Så dette er det som kommer til å skje i kanalen vår, masse av det her. Så kos deg, kommer du ikke du? Og husk å abonnere. Subscribe! Hold dere fast da, men hva sier du som du pleier å si? Hva sier du? Du tar ikke ta meg på rumpa, mann. Pisse! Det er nok nå, gutta.